Geir Uthaug, som initiativtaker til dette arrangementet, og som skal lede oss inn i problemstillingen. Takk. Ja, jeg vil bare først si at det var jo egentlig Petter som tok initiativ til dette arrangementet. Han ringte meg i januar. Han hadde fått en forespørsel fra disse som sitter borte i California, og som kaller seg The Shakespeare Authorship Coalition, SAC. Og spurte, de er veldig klare over hva Petter holdt på med, og de sier, kunne vi få til noe i Norge? Og så ringte han meg. Hvorfor han ringte meg? Det var fordi at jeg, kanskje for 10 år siden, tok opp dette spørsmålet ved at jeg da var anmelder i Aftenposten, og dristet meg til å anmelde en bok som jeg fikk. Altså, det er jo det en anmelder skal gjøre, man anmelder bøker. Den boken handlet om Henry Neville, og det var den nye teorien som ble presentert av denne damen som vi skal møte på filmen i dag, en utrolig søt og hyggelig og veldig skarp engelsk dame, som altså fant frem til Henry Neville, som ingen hadde hørt om før. Og da mener jeg ingen, ikke engang historikerne visste hvem han var, enda han var faktisk høyt oppe i det britiske hierarki og embedsverk og diplomat i Europa og så videre. Men de hadde ikke hørt om han. Men hun fant frem til ham, og hun ble nysgjerrig og tenkte at ja, her har vi mannen. Og hvorfor hun fant ut av det skal jeg fortelle mer om senere. Ja, som sagt, jeg fikk da denne telefonen, og så sa vi, kan vi gjøre noe? Og så tenkte vi, ja, det må vi prøve å få til. Vi må ha det på Litteraturhuset, vi må få folk hit, og vi må presentere det på forskjellige måter. Og så var jeg så heldig at jeg kom over disse to svenske forfatterne, det vil si Helena Rodin Friberg. Hun har jo vært ved Dramaten i mange, mange år, skuespiller i Sverige, kjent fra TV, fra film. Og sammen med sin mann, Gösta, som også da er her, så har de skrevet en stor bok, 700 siders bok, om denne meget interessante elisabethianske person, Edward de Vere. Også en person som var langt ute i skyggene, men som ble trukket frem en gang i 1920 av en engelsk skolelærer oppe i Newcastle, som var misfornøyd med at Shakespeare har skrevet Shakespeare. Han var en meget stor Shakespeare-kjenner, men han følte på seg at det er noe feil. Dette stemmer ikke. Han var heller ingen entusiast av Bacon, la oss si det slik. Han mente at Bacons og Shakespeares verdener var så forskjellige at han kunne ikke forestille seg at Bacon hadde skrevet stykkene. Bacon kan komme inn på helt andre måter, som vi skal høre i dag, som en organisator av et stort prosjekt, og det vil Petter si mer om. Men i 1642, under den engelske borgerkrigen, ble en feltskjær i parlamentshæren, James Cook, stasjonert i den lille byen Stratford-on-Avon i Warwickshire. Cook var litterært interessert, og Shakespeare var allerede et etablert forfatternavn. Han oppsøkte Shakespeares datter Susanna, som da var enke og het Mrs. Hall, Susanna Hall. Og han ba henne vise ham manuskriptene og bøkene som kunne ha tilhørt hennes far. Er det litt sånn rungende lyd her? Kan vi prøve å få den mer diskant? Er det mulig? Kan prøve på det. Det er litt sånn ekko, ikke? Er det bedre nå? Ok, ja. Til sin forundring og skuffelse fikk han høre at hun ikke hadde noen anelse om noen slike bøker. Altså, dette er datteren til William Shakespeare. De eneste bøkene i huset tilhørte hennes mann, som Dr. Hall, som hadde hatt et bibliotek, men ingen bok med hilsen fra svigerfar. Hun visste ikke engang at han hadde vært poet. Susanna hadde aldri lært å lese og skrive.
Da Globe-teatret brant ned til grunn 28. juni 1613 forelå en skriftlig rapport om katastrofen. I rapporten nevnes skuespillerne Richard Burbage og Henry Condell samt flere andre som var tilknyttet teatret The Globe. Det var ingen referanse til noen med navn Shakespeare. Jeg har på følelsen, skrev Henry James, at den guddommelige William er den mest vellykkede bedrager som noensinne har utøvet sin virksomhet på en tålmodig menneskehet. I am haunted by the conviction that the divine William is the most successful fraud who has ever practiced on a patient humanity. Mark Twain var en stor spøkefugl. Også han interesserte seg for gåten William Shakespeare, som allerede på hans tid fanget offentlighetens interesse. Etter å ha besøkt Stratford-on-Avon skrev han i sin ironiske pamflett, som fremdeles er å få tak i, Is Shakespeare Dead? Fra 1909. Shakespeare is like a brontosaurus, 9 bones, 900 barrels plaster of Paris. I 2007 la scenekunstneren og Shakespeare-tolkeren Sir Derek Jacobi og Mark Rylance, første teatersjef på det nye Globe, frem en erklæring som de kalte The Declaration of Reasonable Doubt. Erklæringen om rimelig tvil. Tvil på at de 37 skuespillene, de 154 sonettene og de 3 langdiktene som ble utgitt under navnet William Shakespeare, kunne være forfattet av den mannen som ifølge tradisjonen hadde skrevet dem. Det var intet mindre enn en krigserklæring rettet mot mainstream-forskerne, som etter Jacobis og Rylances mening ikke våget å stille de spørsmålene man må stille hvis man ønsker å få vite hvem den egentlige Shakespeare var. Men The Declaration of Reasonable Doubt var også en appell og en henstilling til akademia at det er fullstendig legitimt å stille spørsmål om forfatterens identitet. Det betyr at den som ønsker å forske i dette felt kan gjøre det uten å bryte med god forskerskikk og akademisk etikett. Å tvile på forfatterens identitet er ikke det samme som å dømme skuespillene nord og ned. Det er Shakespeare-tolkerne Jacobi og Rylances som ærlig skal den høyt, skjønt enige om. Vi skal ta for oss denne erklæringen, som sagt, i mer detalj. Vi skal lese litt fra den, og vi se hva vi kan gjøre med den senere. Først litt om frontene i denne århundre gamle striden. Dette er jo ikke noen ny strid. Det er to. Det er de som kalles The Stratfordians, og det er deres motstandere, The Anti-Stratfordians. Mens førstnevnte representerer mainstream-forskningen, som går god for forestillingen om at Shakespeare skrev Shakespeare, som det heter. Det vil si at poeten William Shakespeare og mannen William Shakespeare fra Stratford-on-Avon er en og samme person. Men den andre gruppen har alltid hevdet at det vet vi veldig lite om. Det er ikke nok å vise til at navnene som står trykket på de fleste skuespillene, men ikke alle, ligner navnet til en mann som på en eller annen måte er tilknyttet teatret. Så lenge man ikke kan vise til noe dokument som beviser full overensstemmelse mellom poeten Shakespeare og mannen Shakespeare, og så lenge man ikke har noen manuskripter, ingen personlig memorabilia eller brev, men bare 6 ustø håndskrifter på noen offentlige dokumenter uten tilknytning til hverken teaterliv eller litteratur, har man grunn til å trekke denne suverene slutningen i tvil. Mainstream-forskerne har en solid fordel. Det er de som har definert Shakespeare. Og, vil noen si, de har også sementert ham. De har laget et bilde av skalden som er dels fri fantasi, dels bygget på overleveringer, legender og tradisjoner. Eller sagt på en litt mindre uærbødig måte, de har tatt for gitt
at det bildet som etter hvert har dannet seg av William Shakespeare må være historisk riktig. Det var et bilde som ble konstruert etter borgerkrigen, der Shakespeare bare var et navn, og som siden ble pyntet på og tilpasset nye tider, for så i Victoria-tiden å stå frem som det gloriøse nasjonale ikonet. Dette er Shakespeare for turistene, som fremdeles dyrkes i Stratford. Det er selvsagt ikke Shakespeare for dagens forskere, som ikke lenger tror på dette glansbildet. Men selv om det er foretatt mange mer realistiske justeringer, man kan for eksempel tenke seg at forfatteren hadde samarbeidet med noen av sine kolleger, eller hadde overlatt til andre, som dramatikeren John Fletcher, å fullføre dramaene som han selv ikke rakk. Men likevel har de toneangivende forskere hardnakket nektet å ta inn over seg det meste som kommer fra den andre veien. At forfatteren skulle være en annen, er for dem en så grov og injurierende påstand, at de har valgt enten å ignorere den, eller å svare med beskyldninger som ikke er mindre grove. Det mest beryktede eksempel kom fra en Stratfordian som mente at å prøve å påvise at Shakespeare ikke skrev verkene, det er det samme som å nekte at Holocaust ikke har skjedd. Denne spesielle uttalelsen måtte han trekke tilbake. Men at de færreste stratfordianere har valgt å se på tvilen på en fordomsfri måte er ingen overdrivelse. Til dette seminaret inviterte vi flere av dem. De er ikke her. De fant unnskyldning til ikke å komme. Stratford-siden har mye å forsvare. De har sin prestisje, de har sine doktorgrader, de har sin ære. Fremfor alt har de juvelen i kronen, selve byen Stratford-on-Avon, med en omfattende turistindustri. Med 1 million besøkende et vanlig år, sørger den for en konstant pengestrøm og inntektskilde. Det er forståelig at de som passer finansene nødig ser at folk slutter å komme dit. Noe som sikkert vil skje hvis det ble bevist at mannen som æres i byen var en stråmann. Nesten alt som skjer i Stratford har med Shakespeare å gjøre. Her er Royal Shakespeare Company, det mest prestisjetunge teater i verden, kanskje. Her er Shakespeare Birthplace, et sentrum i Stratford-kulten. Det er slett ikke sikkert at han ble født i det huset, men det har ingenting å si. Her ligger Stratford Grammar School, der Shakespeare, ifølge tradisjonen, har vært elev. Skoleregisteret er borte, men det har ingen betydning. Her er Holy Trinity Church, hvor dyrkelsen av skalden ikke er så langt fra den helgendyrkelse man finner i mange katolske land. Bysten har endret seg siden den ble oppført. I dag holder Shakespeare i en penn. På 1600-tallet holdt han på en sekk. Men å stille spørsmål her er å banne i kirken. Leg og lærd går god for hva som blir formulert av de akademiske Stratford-forsvarere. Hvis sannheten avgjøres av simpelt flertall, trekker skeptikerne det korteste strå. Det er klart. Forandring kommer sjelden som et skred. Den kommer gradvis, og er kanskje en stund helt umerkelig. Men så dukker det opp tegn på at vi er inne i et annet klima nå, enn bare for noen få år tilbake. Det er ikke lenger fullt så lett som det var å avfeie det som skjer. Anti-Stratford-fløyen har sterke organisasjoner og stiftelser. De har websider og holder konferanser. Enkelte akademikere har også etter hvert sluttet seg til dem. Noen av dem har skrevet bøker, og det hjelper. Det er lenge siden de bare bestod av amatører. Stiftelsen SAC, Shakespeare Authorship Coalition, er dedikert til én ting, The Document of Reasonable Doubt. De er en slags knutepunkter for selvstendige arrangementer verden over, som finner sted akkurat i dag. I Toronto ledes evenementet av skuespilleren Michael York. I Sydney har SAC erklært en Authorship Awareness Month. I Canada leder forskeren Diana Price seminaret der. Og i London håper en søsterorganisasjon, The Weir Society, på besøk av Derek Jacobi. Noen snakker med god grunn om et paradigmeskifte.
En vedtatt sannhet gjelder bare så lenge den oppfattes som troverdig. Og mange spør seg nå, holder ikonet på å slå sprekker? Kanskje vi kan lukke inn. For forfatteren Charlton Ogburn gjelder det troverdigheten. Det var han som skrev sammen med sin kone The Star of England. Vi har tatt feil mann, og det er på høy tid å ære den rette. For andre gjelder det å utfordre etablerte sannheter, og for andre igjen gjelder det at forskning må være fri og ikke bundet av overordnede hensyn, og andre er selvfølgelig nysgjerrige. Enkelte syns, det kan være hipp som happ, hvem som skrev. Det er verkene som teller. Det er en innstilling man stadig møter. Andre vil si at hvis vi visste mer om det sinn som skapte Hamlet og sonettene, vil vi se verkene i et helt annet lys. Det vil ikke gjøre dem mindre, men mer interessante. Freud kunne ikke få seg til å tro at en mann som Shakespeare, med det vi vet om ham, kunne ha forfattet slike verk, med en så dyptloddende psykologisk mening. Han søkte en mann med en annen bakgrunn, og de fleste som ble skeptikere, begynte med følgende spørsmål. Hvordan kan en mann med liten eller ingen utdannelse, en mann uten forbindelser, uten noen tilknytning til maktsenteret, en mann som ikke har reist lenger enn mellom Stratford og London, og som ikke i sitt personlige liv har vist noen interesse for annet enn penger og jordisk gods, skriver verk som lodder menneskesinnets avgrunner og skildrer dets høyder. I 2001 utga en amerikansk litteraturforsker, Diana Price, en bok som er blitt stående som en av de store milepæler i nyere anti-stratfordisme. Price nøyde seg ikke med teorier. Hun ville på empirisk vis ta for seg alle dokumenter som kan fortelle oss noe om mannen fra Stratford. På grunnlag av disse dokumentene kunne hun konstatere at det i hvert fall ikke var riktig, som noen har påstått, at det fantes så få sikre facts om mannen fra Stratford at de kunne, som Mark Twain spøkefullt antydet, skrives ned på et postkort. Det fantes over 70 dokumenter. Men selv om det ga grunnlaget for å kartlegge litt av denne mannens bevegelser, viste ingen av dokumentene spor av en litterær karriere. Det er jo ganske oppsiktsvekkende. Men Stratford tar ingen notis av det. Det papirsporene viste, ifølge Diana Price, og det står i hennes bok, var at han var en gründer, en handelsmann, muligens investor. Han solgte og kjøpte, han drev handel med korn, han hadde aksjer i The Globe, han var deltidsskuespiller, men beviser det at han hadde skrevet dramaen. Han krevde folk for gjeld. Han lånte folk penger mot betaling og renter. Er det den samme mannen som la Polonius si til sin sønn Laertes i Hamlet, «Neither a lender nor a borrower be»? Et langt sprang i så fall mellom liv og lære. Heltinnene i stykkene eksellerer i ordspill og brevskrivning, men hans egne døtre får vokse opp uten at han sørger for at de får skolegang. Koblingen mellom skuespillerforfatteren William Shakespeare og gründeren William Shakespeare er ikke av ny dato. Trolig ble koblingen gjort i forbindelse med utgivelsen av folioutgaven av Shakespeares verker i 1623, den såkalte første folioen. James den første satt på tronen i England. William Shakespeare selv hadde ligget 7 år i graven. Folioen er en påkostet deluxe-utgivelse med fint bokutstyr. Det må ha vært et svært kostbart og voldsomt prosjekt, som involverte mange. Den er påført et gravert portrett og er forsynt med mange godkjennelsestempler, dedikasjoner til bestemte standspersoner og leverte hyllingsdikt fra samtidige forfattere til Englands fremste dikter og dramatiker. Ben Jonson, som skrev 2 av hyllingsdiktene, kaller ham for «Soul of the Age», Wonder of the Stage. Visste man ikke annet, skulle man tro at dette måtte være nasjonens gave til sin berømte sønn. Men hvem kjente ham?
og hvor berømt var han? Diana Price konstaterer at borgeren William Shakespeare to ganger var ettersøkt av skattemyndighetene i London. Han skyldte skatt, og de fant ham ikke. Han var en mester til å bytte adresser. Det er jo ikke ukjent for forfattere. Men hvis han var den store, berømte Shakespeare som skrev stykker som fylte teatrene, publikums yndling, London-sosietetens løve, ja, da måtte det vel være en smal sak å spore ham opp. Det var jo bare å henvende seg til en mann som Philip Henslow, for eksempel, som satte opp dramaer av Shakespeare og andre kolleger. Henslow hadde ingen skjult adresse, men han hadde ikke engang Shakespeare på lønningslisten. Ifølge folioen og den postume berømmelse som blir William Shakespeare til del, må han ha vært the talk of the town, the star of England, Elisabeths hoffpoet. Likevel kunne ikke myndighetene finne ham. Politimyndighetene fant ham heller ikke. Da en person henvendte seg til en sheriff i Surrey fordi han følte seg truet på livet av en Mr. Shakespeare og Mr. Langley. Og Mr. Langley eide flere teatre, men han drev også bordeller. Og det ser ut som at Shakespeare her opptrer som hans håndgangne mann, det vi i moderne språk kaller en torpedo. Er det den samme Shakespeare hvis portrett pryder folioen, og som får Englands poeter til å overby hverandre i bevingede ord? Noen har benektet det, noen har sagt dette må være en annen Shakespeare. Da har de i hvert fall innrømmet én ting, det var flere Shakespeare i England. Går vi 7 år tilbake i tid, til 1616, tegner det seg et annet bilde. I april dette året foregår begravelsen av Shakespeares jordiske levninger i Stratford-on-Avon, som den gang var en ubetydelig liten by i Midt-England, der størstedelen av befolkningen, inkludert hovedpersonens foreldre og døtre, var analfabeter. Hvem kommer i begravelsen? Ingen fra teaterverdenen. Hvem skriver hyllingsdikt? Absolutt ingen. Johnson, som går helt over seg i folioen, er fullstendig taus. Det samme er alle de andre. Det er en ikke-begivenhet. Men dette er da ganske merkelig. Snakker vi ikke nå om tidenes største dramatiker, den store William Shakespeare? Hvorfor skulle ikke teaterverdenen og hele den litterære verden være opptatt av at han ikke lenger var blant dem? At han var blitt our ever-living poet. Som det står i dedikasjonen til Shakespeares sonnets. Da langt mindre kjente diktere døde, ble det skrevet hyllingsdikt. Det var ikke uvanlig. Forfattere som i dag er glemte, ble begravet med stort seremoniell. Shakespeare ble senket i gulvet i den lille kirken Holy Trinity Church i Stratford, med noen få familiemedlemmer til stede. Men han burde jo vært stedt til hvile i Westminster Abbey, hvor det i dag står en marmorstatue av ham i Poets Corner. Han burde vært begravet på statens bekostning og med hans majestet James den første blant de sørgende. Men ingen fant på å foreslå noe sånt. Mr. Shakespeare fra Stratford-on-Avon var allerede glemt. Han var yesterday's news. Og så dukker han altså opp 7 år senere, pressed, dressed and ready to go. Med sine verker, 18 av dem har aldri stått på trykk før. Boken er forsynt med et portrett og omtrent med adresse. Folieutgaven er utstyrt med bruksanvisning. Det står egentlig, hør her folkens, dere lurte kanskje på hvem denne Shakespeare var. Vel, her er han. Sånn så han ut, og tror dere det ikke, er det bare å dra til Stratford-on-Avon og se selv. For der har vi ordnet med portrettet hans, og vi har satt opp en minneplate som dere kan undre dere over. That's an end of it. Her er fyren, dere og hele verden skal ære og akte punktum. De som stod bak folioen, hvem det enn var, hadde gjort et grundig arbeid. De har ikke oversett en eneste detalj. For at hele kabalen skulle gå pent opp, kobler de ikke bare folioen direkte til bysten, som de kaller monumentet i Stratford. De sørger også for en annen ting.
To av aktørene tilhører The King's Men. De er skuespillerne John Hemminges og Henry Konda. De er oppført som Folions redaktører. Og det passer godt. De er jo Mr. Shakespeares kolleger fra teatret, må vi anta. At det stemmer blir klart når de også sammen med en tredjemann, den mest kjente av alle skuespillerne på denne tiden, Richard Burbage, også står oppført i Shakespeares testamente som mottagere av tre gullringer. Det gjør det helt klart at de må ha vært nære og gode venner og kolleger, og det er Stratfordians meget fornøyd med. Men så er det en pussig ting. Studerer man Shakespeares testamente, og ikke noe annet testamente har vært grundigere undersøkt, så ser man at de tre navnene er en tilføyelse. En forglemmelse. Skrevet i en annen mindre håndskrift, presset inn mellom to linjer. Og hvem satte inn disse tre navnene, som opplagt ikke var med da testamentet ble skrevet? Kanskje de samme som sørget for monumentet. Var det Hemminges og Condell som hadde redigert folioen? Disse to herrer var riktignok skuespillere, men de var ikke kjent som skribenter eller redaktører. Så vidt man vet, hadde de aldri forfattet noe, hverken før eller siden. Men det er en annen mann som satte sitt preg på folioen, Ben Jonson. Det var han som skrev de to hyllingsdiktene til Shakespeare. Og hvem var Ben Jonson? Han var den mest profilerte forfatter i samtiden. En mann ingen har stilt spørsmålstegn ved, fordi han også er den mest veldokumenterte. Han skrev for scenen. Flere av hans stykker blir fremdeles satt opp, slik som Every Man in His Humor. Han var den fødte frilanser og redaktør, og i motsetning til Shakespeare var Jonson en person alle i den litterære verden kjente. Hans stamsted var The Mermaid Inn. Han var en formidabel drikkebror, og en mann myndighetene holdt under oppsyn. Han måtte flere ganger gå i fengsel på grunn av kritiske kommentarer. Anekdotene sier at han var Shakespeares beste venn, men at han skrev hyllingsdiktene er en kjensgjerning. Han skrev to slike dikt. Den ene er den nærmest kryptiske strofen som ledsager portrettet, som han uttaler seg meget nedsettende om. Det andre er det lange deklamatoriske diktet To My Beloved, til min kjære, the author William Shakespeare and what he hath left us, hvor han også ser ut til å tale med to tunger. Det er her vi finner formuleringene Soul of the Age, Wonder of the Stage. Hans begeistring vil ingen ende ta. Så han kaller også frem en metafor fra fugleverdenen. Shakespeare er for Jonson Sweet Swan of Avon. Avons skjønne svane. Så nå har vi hele bildet. Den angivelige forfatteren trekkes frem av glemselen og knyttes direkte til Avon, der han for alltid vil svømme som en vakker svane. Leonard Diggs, en annen samtidsforfatter som skriver hyllester til Shakespeare i folioen, taler om hans Stratford Monument. Og her har vi i grunnen The Stratfordian Case i et nøtteskall. Waterproof. Mannen som ligger gravlagt i Stratford er mannen som står bak verkene som nå blir utgitt i hans navn. Han er ikke bare Soul of the Age, han er også Sweet Swan of Avon. Case closed. Men det er noe vi heller bør si. Case opened. Det er flere navn knyttet til utgivelsen av folioen. Ved siden av Hemminges og Condell, de angivelige redaktørene, og Ben Jonson, den virkelige redaktøren, finner vi dedikasjoner til to standspersoner, som de som kalles The Incomparable Brethren, de uforlignelige brødrene. Det er jarlene Pembroke og Montgomery. William Herbert og Philip Herbert. Hvem var de, og hva har de i folioen å gjøre? Hvordan var deres forbindelse med mannen som ble gravlagt i Stratford-on-Avon? Så vidt man vet, er det ingen forbindelse. Ikke før folioen blir utgitt. Så var de kanskje blitt headhuntet da, av Ben Jonson for å stå som folioens høye beskyttere. Men ville de satt sitt navn under en slik trykksak som denne, uten at de hadde en personlig grunn for å gjøre det?
Den ene av brødrene, William, hadde et høyt offisielt embete. Han var rikets Lord Chamberlain, en stilling som ga ham overoppsyn med teatren. En slags rikssensor. Så det kan være en mulig grunn til at han kobles inn. Men det er en annen grunn. Disse to brødrene var sønner av en meget interessant kvinne. Hun het Mary Sidney som pikenavn, Mary Herbert som gift, og hadde vært dronning Elisabeths fremste hoffdame. Hun var Countess of Pembroke, grevinne. Hun skrev dikt som mange i adelen gjorde, og hun holdt hoff på sitt slott, Wilton i Wiltshire. Så langt er det ikke noe spesielt. Men, hør. Ved hennes slott, Wilton, renner en elv som heter Avon. Avon er nemlig ikke noe annet enn keltisk ord for elv. The River Avon betyr egentlig elven elv. Like ved slottet ligger en liten landsby. Den heter Stratford Subcastle. Stratford under slottet. Moren til de to brødrene har altså like stor rett til å kunne kalles Avon Svane som mannen fra Stratford on Avon i Warwickshire. Og passer ikke dette navnet Johnson's Beloved mer på en høyvelbåren poetinne? Mary Sidney Herbert må ha vært glad i svaner. For på et portrett vi har av henne ser vi at hun har pyntet seg med kniplinger med et mønster av små svaner. Så kanskje he was a she? Eller som det ble sagt i en engelsk filmkomedie, maybe the bard was a bird. Tenk på de mange kvinneportrettene i Shakespeare, hos Shakespeare. De stolte adelsdamene, de myndige ammene, de kloke pikene. De som lurer menn trill rundt i forvekslingskomedier. De som løser vanskelige saker i tragedien. Som Portia i Merchant of Venice, som Rosalinde i As You Like It. Penneføre, intelligente kvinner med ordet i sin makt. I boken Sweet Swan of Avon av Robin Williams får vi et portrett av Mary Sidney. The Countess of Pembroke. Hvis man kan snakke om en høylitterær person, må det være henne. Hun var søster av Philip Sidney, en av Englands største poeter. Han var blant de første til å bruke sonetteformen. På Wilton House fantes et av Englands største og gjeveste biblioteker. Hun omga seg med de fremste forfattere i landet. Ben Jonson var stadig på Wilton. Det var et litteraturhus. Det var et akademi. At hun var kjent med Shakespeare-skuespillene går frem av et dokument fra Wilton House. Her ble nemlig Shakespeare-komedien As You Like It oppført. Var det Lady Herbert som skjulte seg bak pseudonyme William Shakespeare? Det mener Robin Williams å kunne føre belegg for. Det skal ikke jeg ta stilling til. Vi er her for å belyse forfatterskapsproblemet fra så mange vinkler som mulig. Men hvis man fokuserer Wilton House, kommer mye for en dag. I Shakespeare-komedien Love's Labour's Lost, som er lagt til hoffet i Navarra, kaller Navarras lærde kong Ferdinand sitt hoff for A Little Academy. Det kunne passe på Wilton. Og Mary Sidney korresponderte med Ferdinand, kongen av Navarra, som er hovedpersonen i den første Shakespeare-komedien som blir registrert av The Stationery's Office. Var det her på Wilton House folioen ble planlagt? Her er et annet sitat av Johnson fra hyllingsdiktet I see thee in the hemisphere, advanced to make a constellation there. Han snakker om at stjernen Shakespeare stiger opp og danner en stjernekonstellasjon. Og det vet vi at Petter har hatt mye å fortelle om. Men det kan også være, eller kanskje ved siden av, en redaksjon. Det har mange ment. Den som i 1857 første gang la frem den såkalte gruppeteorien, var en eksentrisk amerikansk dame ved navn Delia Bacon, og hun var ikke i slekt med filosofen, selv om hun mente at det nettopp var han, Francis Bacon, som hadde innført de filosofiske partiene i stykken. På det tidspunkt folioen gikk i trykken, var han Englands Lord Chancellor, det høyeste embedet i England. Men i rollen som poeten William Shakespeare
holdt hun en knapp på en helt annen person, Sir Walter Raleigh, en av Elisabeth-tidens fremste menn, soldat, sjømann, poet og oppdager av Virginia. Opp gjennom årene er det foreslått så mange kandidater at det nesten er en vits. Men som Charles Beauclerk, en kjent anti-Stratfordian, sier, det kan jo like gjerne tolkes positivt, for det viser at mange har vært så lite tilfreds med valget av Mr. Shakespeare i Stratford som den rette, at de kunne tenke seg at nesten hvem som helst ville passe det. Hadde han ikke hett Shakespeare, ville ingen ha funnet frem til ham. Et geni blir man født som, sier Mark Rylance, men man blir ikke født med kunnskaper og erfaring. Og vi må stille spørsmålet, blir stor litteratur skapt i et vakuum? Eller oppstår det i et menneskesinn? Blir det preget av et liv? Eller kan man skape litteratur som er adskilt fra livet? Da akademia var gjennomsyret av dekonstruksjonismen, var det ikke kommet få å snakke om biografisk bakgrunn. Teksten skulle forstås utelukkende som tekst, ikke som noe som var skapt av et menneske med dette menneskets liv og erfaringer. Og det tror jeg også har vært med på å prege noe av den moderne Shakespeare-debatten. Man kunne ikke forestille seg at det skulle ligge personlige føringer i stykket. Det var teksten uvedkommende. At Hamlet skulle være talerør for forfattere, at sonettene skulle være selvbiografiske, ble betraktet som utdatert. Språk uttrykte ikke menneskets tanker og følelser, men bestod av abstrakte språkstrukturer. Det er fullt mulig å ta doktorgraden for Shakespeare i dag uten å interessere seg for hans biografi. Man kan simpelthen dukke ned i teksten og bli der. Det er ikke mulig å konsentrere seg om hans biografi og sammenligne den med spor i tekstene. Det er ikke lov. Ikke på Blindern eller Oxford. Men i enkelte universiteter er det blitt mer åpne. På Brunel i London, noen steder i USA, kan man faktisk studere The Authorship Question på doktorgradsnivå, og flere har gjort det. Kan Shakespeare være et pseudonym? Pseudonymer er ikke ukjent i litteraturhistorien, selvfølgelig. Det er mange grunner til at en forfatter ønsker å holde seg skjult. Pessoa, forfatteren av Uroens bok, skal ha anvendt ca. 50 forskjellige pseudonymer. Så litteraturhistorikere har problemer med å finne ut hvem den egentlige Pessoa var. Det er også tilfeller der man har mistenkt enkelte reelle forfattere for å ha stjålet andres arbeider. Da Mikhail Sholokhov mottok Nobelprisen for Stille flyter Don, den store fortellingen om kosakkenes liv, ble det sagt i det skjulte at han kanskje ikke hadde skrevet den, men kanskje fått tak i et manuskript som var skrevet av en kosakk, som i Stalins Russland ikke hadde mye han skulle ha sagt. Bare en kosakk, ble det hevdet, kunne ha en så stor kunnskap om kosakken. Et annet viktig moment kommer til. Det var slett ikke bare å si og skrive hva man mente i Elisabeths England. Bildet av The Golden Age ble skapt av ettertiden. Men i virkeligheten var tiden preget av vilkårlighet, av et nettverk av angiveri og spionasje, av en streng og ubønnhørlig justis. Det skulle veldig lite til før en forfatter ble fengslet. Ben Jonson ble det flere ganger, andre fikk hender kappet av, noen måtte bøte med livet. Det var for eksempel dødsstraff for å antyde noe om sodomi, det vil si homoseksualitet. Det var dødsstraff for blasfemi eller ugudelighet. Christopher Marlowe ble sannsynligvis drept før han skulle til avhør i det beryktede stjernekammeret, siktet for blasfemi. Det var også farlig å vise katolske sympatier, eller å stå i ledtog med folk som utfordret regimet på noe vis. Det er de som mener at Shakespeares stykker og sonetter inneholder mye krutt, sett med myndighetenes øyne den gang. Konger blir avsatt, magikere utfører sine kunster, kvinner opptrer utfordrende, makten blir avkledd, respekterte standspersoner utfører de skjendigste handlinger, og foraktede mennesker får ny verdighet. Og det var slett ikke alt dette som gled ned friksjonsfritt. Da Essex fikk i stand sin berømte oppstand mot regjeringen i 1601, helt på tampen av Elisabeths regjeringstid,
så var startsignalet til oppstanden en fremførelse av det kongedrama som gikk i TV for to dager siden, Richard II. Og det handler om et opprør, og det handler om en konges fall. Essex opprør slo feil. Essex ble henrettet. Mange ble fengslet. Hva med Shakespeare? Som opplagt var en del av opprørernes plan. Han ble overhodet ikke straffet for fullt. Tyder det på at regjeringen visste at mannen fra Shakespeare fra Stratford ikke hadde noe med stykket å gjøre? At navnet var et nom de plume for en som var nærmere maktens sentrum, men uvisst av hvilken grunn hadde valgt å fratre for å være menneskehetens øyne og ører, og som kanskje til og med fikk sitt støtte for sitt prosjekt av Gloriana selv. Episoden med Richard II er ikke oppklart av historikerne. Pseudonymer var ganske vanlig å bruke på Elisabeths tid. Robert Greene, en samtidsdramatiker, skriver: I know many gentlemen who wrote commendably without putting their own names to their writings. En forfatter som heter John Davies publiserte et kryptisk dikt i 1610 To William Shakespeare, Our English Terence. Terence var en romersk poet som ifølge tradisjonen var talerør for to adelige romere. Sier ikke forfatteren her like ut at Shakespeare er talerør for noen andre? Ifølge en teori i en bok av A.J. Poynton skal Shakespeare fra Stratford ikke frivillig ha deltatt i noe litterært komplott. Han var et sakesløst offer for et litterært tyveri. Det var hans identitet som ble stjålet, for å tjene en høyere hensikt. De som stjal hans identitet kompenserte nok for det ved å gi ham en stor pengesum, så han fikk råd til å etablere seg som forretningsmann i Stratford, hvor han fikk streng beskjed om taushetsplikt, og han var ikke i den posisjonen at han kunne protestere. Det finnes ingen skriftlige kilder som kan føre bevis for dette. Men én ting vet vi. Shakespeare fra Stratford påtok seg aldri forfatterskapet av skuespillene. Det er det ikke så mange som vet. Det er det redaktørene i ettertid som har tillagt ham. Da sonettene ble utgitt i 1609 med Shakespeare på titelbladet, henvendte han seg ikke til utgiverne og sa: Hør her, hvor har dere funnet dette? Det er mitt. Skal dere ikke gi meg penger for det, kanskje? Sonettene ble utgitt mens Shakespeare var taus. Som han også var når det dukket opp utgaver av stykkene som var helt forvrengte, eller regelrett piratutgaver. Shakespeare var som var så nøye med å innkassere penger for den minste. Han holdt øye med hver liten sum. Men han var ikke like påpasselig med å få penger for alle de skuespillene som var i omløp, i såkalte quartos, små pamfletter som var i sirkulasjon. Hvorfor brydde han seg ikke? Det kunne jo ha skaffet ham en pen liten slant. Men hvis det var en standsperson som hadde skrevet dem, en som hadde penger nok, hadde det lite å si. I en periode forekommer Shakespeares navn på en hel rekke ubetydelige skuespill som ingen vil hevde stammer fra hans hånd. Det kan se ut som at Shakespeare nærmest trykkes på stykker som en slags varemerke eller firmanavn, som for å si «Dette er kvalitet, dere». Shakespeare har bare etterlatt seg 6 signaturer på offentlige dokumenter. Han kunne ikke bli helt enig med seg selv hvordan han skulle stave navnet sitt. Men forleggerne visste hvordan Shakespeare ble stavet. Alltid på samme måte. Shakespeare. Ikke et navn, en handling. Shake the spare. Har det noe med et våpenskjold å gjøre? Der en løve får et spyd til å beve og bryter det tvert av? Var det motto til en høy rangsperson, en ridder som var en turneringsmester, om hvem det ble sagt «Your countenance shakes a spear». Men la oss velge et annet scenario. Kjente Shakespeare, forfatteren, til andre himmelsbrøk? Hadde han vært på Kronborg slott? Hadde han besøkt det lukkete hoffet i Navarra? 10 av stykkene er lagt til Italia. Romeo og Julie og 2 herrer fra Verona er lagt til Verona.
kjøpmannen i Venedig, Otello, til Venezia. Stor stå her for ingenting til Sicilia. Hvorfor denne intense interessen for Italia? Italienske sonetter, commedia dell'arte. Er det ikke vanskelig nok å skrive teaterstykker om man også ikke skal sette seg inn i kulturer som man ikke kjenner og steder man ikke har vært? Kunne Josef Conrad ha skrevet Mørkets hjerte uten å ha reist opp Kongofloden? Kunne han ha beskrevet stormene i Stillehavet uten å ha vært til sjøs? Kunne Dostojevskij ha skrevet om menneskesjelens avgrunner uten å ha vært der, uten å ha gjennomgått sitt helvete i Sibir? Kunne Hamsun ha skrevet på gjengrodde stier uten å ha blitt dømt for landssvik? At en forfatter bruker sin egen biografi også når han skriver litteratur, er en moderne oppfinnelse, sier Stratfordian Jonathan Bates. Den kjente de ikke på Shakespeares tid. Dette er en så misvisende uttalelse at man får lyst til å ta til motmæle. I en viss forstand er menneskelivet alltid det samme. Det har vært det gjennom hele vår historie. Menneskets sorger og gleder har ikke forandret seg. Vårt begjær, vår hevnlyst, vår grusomhet, vår evne til begeistring, til kjærlighet, til å bli forelsket. Det er der i dag som det nå er på Shakespeares tid. Og når Shakespeare er så stor som han er, når han spilles fremdeles på verdens scener, er det jo nettopp fordi han evner å lodde menneskelivet og menneskets sjel og menneskets gleder og konflikter som ingen annen. Og det skal liksom bare være fiksjon. Det er en mye større fornærmelse mot skaperen av disse udødelige dramaer enn om man søker etter hans virkelige identitet bak teatermasken. Bak gudebildet, bak bysten i Stratford, som forresten også ble fikset på ca. 100 år senere, da byttet man en sekk han holdt på med en skriveplate og stakk en penn i hånden hans. Man kan reise i sin fantasi, og det har diktere alltid gjort. The man who never in his mind or thought traveled to heaven is no artist, utbryter William Blake. Og Shakespeare reiste ofte i sin fantasi. Han reiser i drømmer, han reiser i tanker, han reiser i følelser. Men når han dukker opp i Italia, er det ikke et imaginært land, skal vi tro Richard Paul Rowe, som skrev en bok om Shakespeares italienske reiser. Ved siden av Diana Price er vel Rowes bok også en milesten i nyere Shakespeare-forskning, eller kanskje heller en brekkstang, selv om den enda ikke er blitt anerkjent av dem som har som yrke å forske i Shakespeare. Rowe gikk grundig og dokumentarisk til verks. Han ville undersøke om det faktisk hadde noe for seg at Shakespeare hadde vært i Italia. Gjennom 20 år foretok Rowe reiser til Italia. Han valgte byene stykkene er lagt til. Verona, Padua, Milano, Venezia. Han gikk i gatene med dramaene oppslått. Han lette etter gater og hus, etter plasser og kanaler. Han fant omtrent alt han lette etter. Noe var lappet på. Noe var endret på grunn av trafikk og modernisering og tidens tann, det er klart. Det er tross alt over 400 år siden. Men det aller meste var der. Han kunne fotografere og tegne kart og plansjer, og alt kom ut i bokform. Da var Rowe selv død, men hans sønn fikk et forlag til å utgi boken. Det er en praktbok i 4 farger, den burde komme på norsk. The Shakespeare Guide to Italy. En opplysningsbok, ikke om hvem Shakespeare var, men hvor han var. Og det kan jo også gi en indikasjon på hvem han var. Allerede i første scene av Romeo og Julie får vi høre om spesielle trær som vokser på vestsiden av Verona. Utenfor vestre mur. De er bare nevnt i forbifarten, i en bisetning. De har ingenting med handlingen å gjøre. Likevel nevner han dem for å si «Hey, Kilroy was here». Rowe trodde ikke han ville finne disse trærne, selvsagt. Men hans drosjesjåfør kunne vise ham dem. Store sycamores. Det er vel en italiensk platanlønn, tror jeg. Akkurat slik Shakespeare-forfatteren så det. Det behøvde jo ikke å ha vokst slike trær der. Det kunne ha vokst helt andre trær, eller ingen trær overhovedet, men det vokste platanlønn. Det måtte Shakespeare fortelle. Hvor har Shakespeare dette fra?
Ifølge den offisielle Stratford-versjonen skal Shakespeare ha funnet fortellingen om Romeo og Julie i et langdikt av en engelsk versemaker som het Arthur Brooke. Brooke nevner ingen platanlønntrær. Det gjør heller ikke franskmannen Pierre Boisdon, som Brooke tok fortellingen fra. Franskmannen hadde kopiert italienske originaler, som Rowe er sikker på at den egentlige Shakespeare kjente. Først og fremst Luigi da Porto, som er den første til å skrive fortellingen ned. Det var en gammel fortelling som har en faktisk opprinnelse, men heller ikke da Porto forteller om disse trærne. Og neste mann ut, Matteo Bandello, er også kjemisk ribbet for slike trær. Rowe mener at den egentlige Shakespeare kunne italiensk, for det er for mye fra de opprinnelige fortellingene i hans versjon, og veldig lite av Arthur Brooks, som utbroderer så mye at det førte helt ut på vindene. Likevel insisterer Stratford på at det må ha vært Brooks som ga Shakespeare historien. At Shakespeare behersket italiensk har ikke engang falt dem inn, for de vet utmerket godt at ingen fikk italiensk undervisning på Stratford Grammar School. Og så er det vannveiene. I Two Gentlemen of Verona reiser, beskrives en reise til vanns fra Verona til Milano. Selvsagt fri fantasi. Det går jo ikke an å reise med båt gjennom Italia på den måten. Men Rowe oppdaget restene av kanaler både her og der, og av og til løp de under gatelegeme, av og til dukker de opp, og på fotografier fra 1920-årene var de mye mer synlige, og i Riksarkivet fant han det store kanalnettverket rundt Milano som eksisterte på 1500-tallet, solid dokumentert. Men ikke kommentert ennå av noen stratfordianer. I deres øyne satt han sammen med Ben Johnson på The Mermaid og intervjuet italienske sjømenn. Han må ha fylt mange kladdebøker med de opplysningene, nok til 10 helaftens forestillinger, og kladdebøkene er det ingen som har sett. Snart. Det som kanskje gjør størst inntrykk er kapitlet om Prosperos øy fra stormen. Stratfordianerne gjentar til stadighet, til kjedsommelighet, at stormen ble skrevet etter at skipet Sea Venture grunnstøtte og sank utenfor Bermuda i juni 1609. Stormen er altså datert etter denne hendelsen, som om aldri noe skip har forlist før. Men Rowe er ikke interessert i Bermuda. Skuta som forliser utenfor øya kommer fra Tunis i Nord-Afrika og er på vei til Napoli. Det er ganske langt til Bermuda. Den som er ombord er kongen av Napoli, Prosperos bror, som har fått ham avsatt da han var hertug av Milano. Da Rowe reiste nordover fra Sicilia, kom han til den lille øya på vestsiden av den italienske støvel som heter Vulkan. Den er, som navnet sier, vulkansk. Den er fylt av svoveldamper og boblende giftige kilder som er beskrevet i stormen. Den har en grotte stor nok til at skip kan ankre der, slik det også er beskrevet. Den har knallgule strender som skyldes vulkansk svovelstøv som også kjennetegner Prosperos øy. Det synes meg som det er selve disse to kvaliteter, observasjon og å trekke linjer av det man har sett eller erfart, som kjennetegner en bok som Rowes. Og det er dette som er så fraværende i moderne konvensjonell Shakespeare-forskning, som tråkker i godt opptrukne spor. Det er en slags mangel på fantasi, mangel på dristighet, mangel på ekte forskertrang og forskerlyst. Akademia har i årevis ikke villet vite av oppdagelser som kommer fra skeptikerne. De har lukket øynene for deres teorier. I stedet har de slått ring om dyrkelsen av The Bard i Stratford, selv om det kan vise seg at bysten er hul. I 1621 kommer et merkelig skrift i London. Henry Peacham's Minerva Britanna, fylt av symbolske bilder. På forsiden, som ligner en teaterscene, stikker en arm frem bak et forheng. En arm med en hånd som holder en penn. Hvis noe skriker ut Obs hemmelig forfatter, så må det være dette bildet. Sin vante tro har stratfordianerne oversett det.
men det er litt vanskeligere å overse noe annet som Pilgrim står bak. En liste over samtidens største dramatikere, der Shakespeare, merkelig nok, glimrer med sitt fravær. I hans sted har Pilgrim satt et annet navn, som er en torn i øyet på Stratford-forskerne. Hvorfor? Visste ikke Pilgrim at Shakespeare skrev for teatret, eller visste han det bare så alt for godt? Sonettene er et eget kapittel som vi skal komme tilbake til. Jeg skal bare nevne én ting verd å merke seg. De er tilegnet our ever living, eller jeg omtaler our ever living poet, som ifølge Price var en typisk Elizabethan omskrivning av our late poet, en avdød poet, hvis navn vil leve evig. Det var ikke noe man skrev om en som var blant de levende. Og i 1609, da sonettene kom ut, var Shakespeare absolutt i live og i full virksomhet. Han lot ikke høre fra seg angående publiseringen av sonettene, men året etter var han opptatt med et sivilt søksmål mot en nabo i Stratford, John Alderbrook, som skyldte ham 6 pund. Et av sannhetsvitnene for mester Shakespeares identitet, som William Shakespeare, som stratfordianerne fester sin lid til, var, som jeg nevnte, en herre ved navn Leonard Diggs. Det var han som nevner The Stratford Monument for første gang. Men når nevner han nevner The Stratford Monument, som man må anta viser til bysten i Holy Trinity Church, så nevner han den i en ganske bestemt sammenheng. Setningen er ikke fullført. Han sier at slik står saken, og slik vil det være, «Till time dissolves thy Stratford Monument». Og hva mente han med det? Var det bare en hentydning til at også den vil bli borte som alt annet i denne verden, som møll og rust fortærer? Eller ligger det en slags beskjed om at en dag vil gåten bli løst? En dag vil bløffen bli avslørt? Charles Dickens var en av dem som fulgte med da debattens bølger gikk høyt i England i hans egen samtid. «Shakespeare's life is a fine mystery», sa Dickens, og la til «I tremble every day, lest something should turn up».